norsk sommer! Nå har det ikke regnet på 200 dager, og akkurat når vi skal ut og ta en liten campingtest, da regner det som bare pokkeren. Elbil og camping kan være litt utfordrende. Henger du noe tungt bak på bilen, så gjør det veldig mye med rekkevidden. Dessuten så er det en god del elbiler som har problemer med å dra mye. Derfor har jeg tatt med meg en BMW iX3. Den har bare 750 kilo tilhengervekt. Bakpå den så har jeg hekta en Isabella Camplet. Der har du plass til 4 personer. Du har en stor stue, du har kjøkken, og du kan ha sykler eller hva du vil oppå. Den perfekte måten å campe på, synes jeg. Gleder meg til å se hva de 4 andre har. Sjekk den da! Yes! Havna på beachen med rett vogna. Hvordan var dette å ha bakpå? Ikke den kul? Det var egentlig helt greit. Den har spesiell stabiliseringsfest på kroken, som gjør at ikke den skal pendles. Den her drar jo 1600 kilo, den. Ja, denne veier ikke mer enn man sa 750. Det står 900 i vognkortet, men den mangler jo. Den er ikke fullt innredet, så jeg lurer på hva jentene kommer med etter det her. Ja, det får vi jo se nå da. Yes! Skal jeg ikke ligge over det, eller? Det er i hvert fall ikke noe tvil om hvem som har skaffet seg beste bilen i dag. Skal du ikke være her i natt? Jo, selvfølgelig skal jeg det. Jeg skal jo sove i bilen. Se her. I bilen, ja. Jeg har jo madrass baki her. Kult. Jeg skal bare legge ned setene, folde ut madrassen, og der skal jeg sove. Jeg har jo til og med Netflix, jeg har Peis, jeg har Spotify, og det er til og med Airflow i bilen, sånn at det ikke blir doggete på rutene. Jeg kan holde en fin temperatur hele natten. Så der kommer vi ikke til å se noe til i kveld, eller? Nei, jeg blir liggende her inne. Det der så bra ut. Hva har du hatt, Master? Skal lange deg. Skal du ligge i vinkel oppi der, eller? Nei, det her er ikke skiboks. Det er taktelt. Her brettes det ut. Fantastisk. Yes. Gleder meg til å se du pakker den ut. Håper det ser bedre ut da, for å si det sånn. Helene har blitt snekker. Har du bygd bil selv, eller? I wish. Jeg skal vise dere min ferdige løsning. Wow, flink med hammeren. Dette er jo her jeg skal sove i kveld. Ikke akkurat oppe her, men her. Også her har jeg fikset kjøleskap, slags litt av komfyrløsning. Du tar oppvasken, da? Det er det dere som må ta når det er jeg som stiller med utstyret. Bortsett fra at du ikke gjør sånn, da. Men sånn. Så virker dette veldig bra. Ok, da rigger vi til. Så lurer jeg på hvem som blir ferdig først. Litt av ulempen med å sove i bilen er at man bruker hele bagasjerommet til madrassen, og så bruker man hele dette området når man slår ut madrassen. Så hvor skal tingene? Bra vi kan dele litt campingområder. Problemet, eller utfordringen da, det er ikke noe problemer her. Kun utfordringer, det er jo at det står ingenting om her. Her skal jeg sove. Dette dere ser her er sammenleggbart. Når du klapper det sammen så blir det nesten like stort som en kommode, og du kan putte det vekk og sette opp de 3 setene som ligger nede baki her nå. Så dette er jo en full campløsning med mye oppbevaringsplass. Og hvis du drar ut hele opplegget, så får du koketopper her, oppvaskkum, vann her,
Og kjølebag her, som du også kan ta med deg ut. Yes, da tar vi en kikk på beachin. For å begynne med det dårligste, så tror jeg vi kan snakke litt om det taket her. Den patenten her var ikke spesielt god. Det var tungvint å få tredd på duken på skinnene der. De teltpluggene her er laget av ost. Altså de er myke og funker sikkert bra i sand, men ikke spesielt bra på bakken. Så dette var en litt sånn raklete, dum patent. Ellers er det veldig mye bra med den vogna her. Hvis vi skal begynne ute, så har vi en praktisk liten lagringsboks her som du kan bruke som et spisskammer for tørrmat og den type ting når du er på tur eller andre ting, så det er ganske praktisk. Det mest praktiske er nå fortsatt på innsida da. Hele vogna er for øvrig bygd i resirkulert plast eller resirkulerte materialer, både for at det skal være klimavennlig, men også at den skal bli så lett som mulig. Så hele pakka veier ikke mer enn 750 kilo. Her inne har vi en liten kjøkkenkrok. Nå har ikke jeg fått fylt på vann enda, så jeg kan ikke demonstrere det, men det er i hvert fall en liten oppvaskkum der. Og så har vi her inne en ganske romslig kjøleboks, faktisk. Skapet under her er det bare vanntank og avløpstank. Så er det et lite rom her, som er innredet som en liten garderobe med hyller og et lite speil. Her er det også mulig å få montert en liten sånn porta-potti, hvis det er noen som er interessert i det. Veldig praktisk her med avblending av vinduene, med rullegardin der, og sånne jalusi-visirer som du bare kan dra over der. Praktisk. Her har du muligheten til å lage langbord, faktisk. Ved å ta opp disse bordene som ligger her. Sette de opp på tvers, så har du plass til 8 stykker rundt bordet. Eller, som jeg har tenkt å gjøre i kveld, ta ned putene her, legge på og få en ganske romslig og fin seng. Bonsoir, det er faktisk blitt kveld. Det er noen her som har brukt så mye tid å sette opp sine løsninger at nå er klokken godt etter 6 på kvelden. Men den her fikk jeg satt opp på ca. 5 minutter. Jeg skal innrømme at jeg har gjort det en gang før, men likevel veldig fort gjort å få satt opp. Jeg kjører Citroën EC4. Ikke den sprekeste bilen i verden, men den ser jo ganske fin ut da. Men dessverre med denne iCamper på taket så er jeg ikke sånn superpen. Men veldig enkel å få satt opp. Ganske jordnær løsning, selv om du er langt opp fra bakken her. Her er det plass til 2 voksen. Kanskje et barn i tillegg, men da er ikke barnet så veldig stort da. Men du ligger flat og fint, og det er ganske mange løsninger, både med myggnetting, at du kan sperre lyset ut. Du har jo sånne himmeltak her, litt sånn stjernehimmeltak. Du kan sitte og ligge og se på stjerner, men det er akkurat noe som er overskyet. Det er verdt å nevne at disse stengene her sitter ikke spesielt hardt, og barnet, hvis de skal oppi her, de har veldig tendens til å ta taket til de tror de har håndtak, og da river de ut, og så kan de ramle ned. Så akkurat det her er en ganske dårlig og litt farlig løsning for små barn. Skal du reise enkelt, og ikke minst ha all bagasjerommet ledig til bagasjen, så er taktelt en ganske genial løsning. Akkurat denne her koster ca. 40 000. Det finnes rimelig utgave, men den her er jo litt sånn kvalitetsprodukt og skal tåle en del uvær. Det er veldig mye positivt å si om BMW iX3. Han er jo skikkelig fin, men en ting som ikke er så bra, det er tilhengervekt på 750 kilo. Men det gjør ikke noe når du har for eksempel en Camplet, veier 500 kilo, og har nesten ikke luftmotstand, så du merker ikke at du har den bak bilen. Ikke nok med det. Det er faktisk det mest kjekke overnattingsstedet av alle de bilene her, synes jeg i hvert fall. Når du åpner opp, så kommer det til syne et stort kjøkken, 2 bluss, 2 skuffer, ei hylle her, en uttrekkbar sak som du kan ha oppvaskvann, som du bare tar med deg og tømmer. Og den løsningen her med en sånn løs vanntank og en elmotor er kanskje ikke det frekkeste jeg har sett.
Sjekk her, 2 soveplasser. Og på denne sengen her så har de laget et sånt gitter du kan sette opp. Dermed så har du en fantastisk treseter ut i denne enorme stua her. Sjekk her. Og noen vil kanskje til og med kalle dette her noe annet enn en sånn stang til å holde taco på også. Dette er for Polestar-eiere. Vogna koster 80 000. Den kjøkkeninnredningen der koster dessverre 10 ekstra. Så det blir litt dyrt, men når du lokker den igjen, så kan du ha sykler, takboks, alt mulig oppå den. Du kan laste 75 kilo til oppå lokket på den. Så det er en veldig praktisk og romslig løsning, i hvert fall dersom du kjører en elbil. Velkommen til min litt skeive soveplass. Det går litt oppoverbakke her, men det tror jeg vi skal klare. Her inne er det vel plass til kanskje 2 personer. Det er veldig enkelt og raskt å sette opp. Du bruker egentlig 5-10 minutter på det. Så det er veldig praktisk sånn sett hvis man skal en liten tur ut. Ulempen er at man ikke har plass til så mye bagasje, fordi at denne madrassen i seg selv tar hele bagasjerommet. Men selvfølgelig kan man ha 75 kilo på taket eller 1600 bak på bilen. Så skal vi sjekke hvordan vi får på camp mode i denne bilen. Da skal man trykke på vifte-ikonet her, og så får man opp et sånn panel, og her på siden trykker man på camping. Det gjør at man får airflow gjennom hele natten, og man kan styre temperaturen, så jeg skal slippe å fryse i natt. Nå er jeg veldig klar for å legge meg. Nå har jeg fått campfire på, bilen er god og varm, og det kommer til å være hele natt. God natt! God natt, ja. Ta suren. Ja, da er klokka faktisk 6:30 den. La oss si 11:30, ja. Jeg er egentlig veldig menneske å pleie å sove så lenge. Jeg har riktig nok våknet litt innimellom, men det er egentlig veldig bra. God morgen. Klokken er 7. Og jeg har sovet greit. Det er ganske hardt om madrassen der. Og så er det ganske sånn fuktig her. Alt er litt sånn småvålt. Så det mangler kanskje litt ventilasjon. Da har vi gjort unna natta i Beachy, og det må jeg si er den vognen er store styrke. Det er sovekomforten, for her har du skikkelig polstra madrasser i bånd, og så faktisk overmadrasser på toppen som det bare ruller ut fra siden her. Så her er det mulig å sove godt lenge, og det er god plass til 2 voksne, og sikkert en unge eller 2 også, så det har vært veldig bra. I natt, så når jeg først sovna, så sov jeg veldig godt. Ålreit madrass, god luft og temperatur inne i bilen ved å ha vinduet litt på gløtt, ene vindu. Det kunne nok vært mørkere der inne hvis man liksom fikk til noe mer gardiner enn det vi hadde med oss på tur, men alt var bra så. Natten har vært helt fin, helt grei. Ikke den beste madrassen å sove på. Og så ble det veldig lyst, så jeg våknet cirka 1,5 time når det begynte å bli lyst.